of it in old New Altså kommet frem til Spania. I dag er det dag to. Det har gått sikkert døgn siden vi har kommet hit. Jeg kjente bare at når jeg stod på da, så fristet det ikke så mye å filme så mye, fordi jeg hadde skole fra 9 til 12, men jeg sitter og sett over Zoom, og så var det egentlig bare deilig å bare være. Så i dag har vi egentlig hatt en sjukt fin første dag, snitt fra 9 til 12. Så dro vi på trening, hadde en skikkelig god økt, gikk frem og tilbake til trening. Det var skikkelig deilig, det er sånn kvarter, 20 minutter hver vei, og det var bare så deilig å bare kunne gå ute i t-skjorte og bare få sol på seg, og uten at det er liksom så varmt som det pleier å være når man typisk er i sydenstedet, liksom. Så jeg elsker når det er liksom litt sånn temperatur som det er nå, sånn er typ sånn som vi har det i mai, vil jeg kanskje si, at liksom det er fortsatt veldig, veldig kaldt morgenen, og når sola går ned så er det liksom veldig kaldt, og du må ha på jakke og, eller i hvert fall en tykk genser, men når sola står på så er det dritvarmt, så det har vært skikkelig, skikkelig deilig. Ellers så har vi har grillet, vi grillet lunsjen etter trening. Jeg tror vi skal grille middagen også, fordi vi må bare benytte oss av den muligheten mens vi har den. Og nå skal vi straks på butikken. Jeg har funnet en ny butikk som vi tenkte å sjekke ut. Jeg elsker å gå i matbutikken i utlandet. Jeg synes det er så gøy å se alle, bare hvordan det er utformet og alle de forskjellige tingene som er og hvor annerledes. Jeg elsker å gjøre det, så nå tenkte jeg å dra til altså en tredje matbutikk, bare for å se på utvalg. Og så nå skal vi i hvert fall ut og handle. Skal vi ta burger i dag? Jeg kan det. Jeg vil bare kanskje ha noe annet type tilbehør da, tror jeg. Det vet jeg ikke enda. Jeg skal finne ut av det. Eventuelt om jeg kan ha to burgere da. Ja, det vil jeg gjerne ha. Go!
ikke jeg har fått oppdatert så mye, eller sånn, jeg har ikke fått pratet så mye i den bloggen her. Nå har vi i hvert fall vært her en god del dager allerede. Vi drar faktisk hjem om 2 dager. Vi dro jo på den turen her for å på en måte, egentlig bare et miljøskifte. Hvorfor sliter du å fokusere så? Det er i hvert fall ment å si at vi dro ikke hit for en ferie, i hvert fall ikke for min del. Det var på en måte meningen å ha så mye vanlig hverdag som mulig, på en måte bare at vi er på et litt varmere sted. Fordi jeg fortsatt har eksamen og skole og ting som måtte gjøres. Sånn sett så har vi ikke hatt en typisk ferie. Vi har kun vært ute og spist en dag. Ellers har vi liksom spist hjemme og trent som vanlig, og jeg har sittet med skole. Men selv om jeg var liksom veldig forberedt på at den turen her ikke skulle være så mye ferie, hvertfall for min del, så har jeg klart å føle på det sykt mye likevel, og det irriterer meg så mye. Men jeg har gått liksom rundt med så sykt mye stress i kroppen, fordi jeg hele tiden blir revet mellom ting jeg har lyst til å gjøre fordi jeg er på ferie, på en måte, og ting jeg må gjøre. Jeg visste jo om det her når jeg dro ut, at jeg ikke kom til å ha den samme muligheten til å gjøre like mye, men jeg merker skikkelig, det er i hvert fall skikkelig allerede, at nå har jeg liksom vært her snart hele oppholdet vårt, og så går jeg rundt og føler på sånn konstant stress. Men jeg hater i hvert fall å på en måte, jeg hater å fremstille ting mer perfekt enn det der, eller i hvert fall at folk skal tro at jeg har det veldig mye bedre inni meg enn det jeg har, fordi jeg føler meg så bortskjemt. Og da føler jeg meg ekstra dritt for at jeg sitter her og har klart å likevel stresse meg gjennom dagene. Og jeg vet at veldig mye av det grunner i angst, som jeg går rundt og har veldig mye angst i kroppen. Så jeg vet jo at alt dette på en måte hører sammen i hvordan jeg ikke klarer å ta en og en ting om gangen, at jeg alltid stresser over neste ting, at jeg alltid overtenker ting. Men sånn merker jeg sinnssykt tydelig når jeg først liksom er på ferie og er i settinger hvor du liksom er forventet at man skal kose seg og ha det skikkelig bra, da. Så får jeg med en gang sånn følelse om at nå må du kose deg, eller nå må du nyte det her nå, og at folk er misunnelige på deg. Folk skulle ønske at de også var her. Og da får jeg hvertfall sånn, ja, men hvorfor klarer ikke jeg å nyte det her? Sånn som i stad, så det er jo søndag i dag, og jeg har jo sagt at jeg publiserer YouTube-videoer på søndager, så som ikke har vært noe problem frem til nå, men, og jeg tenkte ikke det skulle bli et problem, men plutselig kom den søndagen her, og så bare kjente jeg at, må jeg sitte inne i dag og redigere video, at jeg liksom, jeg hadde ikke den energien til, jeg hadde ikke ønsket å bruke den feriedagen jeg har nå, for i dag har jeg jo ikke jeg skole i helga. Og så spør Marius om jeg har lyst til å være med bort og spille paddle. Og da er det sånn, skal jeg si nei? Altså, da vurderte jeg å si nei fordi jeg følte jeg har en forpliktelse overfor meg selv å poste en YouTube-video i dag, men sånn, i det store bildet da, la oss si om 4 måneder, hva kommer jeg til å sitte tilbake og tenke på? Kommer jeg til å huske den gangen meg og Marius dro for å spille paddle og øvde, og at jeg kanskje lærte et eller annet nytt greie på paddle? Eller kommer jeg til å huske at, ja, da var i hvert fall publisert av den YouTube-videoen på riktig tidspunkt? Altså, jeg måtte gå noen runder med meg selv, men så tenker jeg, vet du hva, det er ikke noe betalt overfor, jeg har ingen samarbeidspartner eller noe som der. Det er kun et løfte jeg har holdt til meg selv, og tenker at dere forstår meg. Altså sånn, jeg har ikke så mange feller, jeg har ikke så stor YouTube-karriere per nå til at jeg kan drive og... Så nå sitter jeg her litt dårlig samvittighet for det. Jeg vet at jeg ikke kan ha det. Jeg kan ikke ta ting så seriøst, faktisk. Jeg hater å være veldig negativ, eller sånn... Alle ønsker sikkert aller mest å på en måte være liksom sånn inspirerende og kunne bidra til at folk får en bedre dag, men samtidig så hadde jeg følt at det hadde blitt litt falskt fra min side, fordi jeg føler meg ikke som... Jeg har ikke hatt verdens beste uke sånn i meg selv. Jeg elsker at jeg er på ferie, og det er her med Marius, og vi har hatt det så sykt fint sammen, og gjort masse hyggelige ting sammen, men inni meg så har jeg på en måte ikke følt at ting liksom har klaffet helt, da. Jeg føler jeg har hatt en litt sånn angstfølelse liggende i kroppen de siste dagene, som bare har gjort at humøret mitt ikke har liksom pika helt, og at jeg bare ikke føler meg helt komfortabel i kroppen min og meg selv, og ikke har hatt så mye selvtillit som... Jeg liksom...
Jeg har liksom prøvd veldig å gjøre tiltak som får meg til å føle meg bra. Som noen har liksom utseendefokusert og som bare har liksom ta på seg selvbryning eller ta på noe løsneiler og vaske håret og liksom, dere vet alt det der. Mens jeg har også gjort andre ting som å prøve å sitte mye i sola og få trent masse og gått med lange turer og hørt på podcaster og liksom gjort ting som å prioritere annerledes at liksom, ok, nå sitter jeg faktisk ikke foran Mac'en for å redigere den videoen, nå ble jeg faktisk med hit og skal spille pedal med Marius, og det kommer til å bli veldig hyggelig og det kommer til å være godt for meg. Jeg prøver å ta sånne valg hele tiden, men jeg sitter alltid og tenker på hva jeg burde ha gjort. Altså sånn, uansett hvilke valg jeg tar, så tenker jeg mye på det valget jeg ikke tok, og at jeg kanskje burde vært der, eller burde gjort det. Så det har absolutt vært med på å styre litt humøret mitt i uka. Jeg hater at jeg er sånn, at jeg er så lett på virkelig, og jeg kjenner jeg misunner Marius så ofte, jeg sier det hele tiden, fordi han er så rolig person, og han er liksom så zen hele tiden, at liksom han, humøret hans veier ikke, og sånn kan jeg sikkert tenke meg det er for mange andre i sine forhold, at på en måte noen er kjempestabile og liksom ikke varierer så følelsesmessig, mens jeg føler meg som et vrak, fordi jeg innom 70 forskjellige følelser i løpet av dagen, så i hvert fall det hadde vært feil fra min side å liksom rosemale hele den uka, eller i hvert fall hvordan jeg selv har følt meg da, denne uka her, fordi det har ikke vært så utrolig kult, og ja, jeg har ikke lyst til å lage en sånn urealistisk fasade på hvordan ting er, og det er jo det jeg litt ønsker med YouTube, å kunne egentlig være litt mer ærlig og ja, litt mer ærlig enn det jeg tør å være på Instagram, for der føler jeg på en måte ikke at jeg tør å ta den plassen helt, men her på YouTube så har jeg egentlig veldig lyst til, jeg har lyst til å være 100% ærlig med hvordan ting er, og hvor sinnssykt mye ting varierer i humør og i følelser og alt, og også hvor sykt vanlig det er, fordi faen så lei jeg er å se folk som bare er har verdens beste dag hele tiden, fordi jeg har ikke i nærheten av det, men jeg har sykt mye bra dager, men det er også dager hvor jeg bare er helt ustabil og ikke klarer å forstå meg på meg selv, for jeg har så mye følelser, og jeg gråter om hverandre, og jeg reagerer på ting jeg ikke skjønner hvorfor jeg reagerer på, og har det bare liksom masse usikkerhet og masse angst da. Så det er egentlig det, bare å prøve å normalisere det her litt, at ting blir ikke nødvendigvis perfekt bare fordi man fikk et lite miljøskifte og får litt mer sol på kroppen og kan se palmer, liksom. Men ja, jeg tror i hvert fall at denne vloggen rundes av her, sånn at jeg kan begynne å redigere på den i morgen, da. Jeg kjenner at jeg ikke skal la de tidsfristene stresse meg. Det er viktigere for meg å på en måte få ut noe som jeg føler er verdt å dele, enn å forholde meg til tidsfrister, så det er nok den taktikken vi går for, og så håper jeg at jeg kan på en måte ha en mer strukturert plan på det etter hvert, men nå skal jeg opp og spille litt pedal. Ok, men ikke skyt på det hjørnet her da. Nei, du skal vokse og jobbe. Skal jeg sørge at det ikke blir skytt der? Tilbake til meg, det helt godt. Se der! Noen der som vi har. Det var kult. Du hadde jo begynt å fukte opp det der. Selv om den er fått. Vi ser på den var ikke kåk.